Akkurat nå holder bitcoin på å bryte opp til prismålet som er helt her oppe på over 60 000 her oppe. Før vi snakker om bitcoin, ethereum og bitcoin-dominansen som jeg skal snakke om i denne videoen her, så må jeg fortelle dere om nyheten som kom i går. Nemlig at Norges nest rikeste mann, Kjell Inge Røkke, nå har gått all in i krypto. Og det skal jeg nå forklare hva jeg mente med det. Ikke bare har han investert 500 millioner kroner i bitcoin, men han har startet dette nye selskapet CT, som er et kryptoselskap med krypto som hovedfokus. Gjennom dette selskapet så kjøpte han over 1000 bitcoin. Og strategien hans, den er enkel. Iris to HODL, som betyr å holde uten å selge. Ikke bare dette, men Røkke har selv gått all in og forstått seg på kryptomarkedet og hva det kan tilby. Dette gjenspeiler seg i ordbruken som jeg nettopp nevnte med dette HODL-uttrykket, som er en meme i kryptosamfunnet. Det gjenspeiles også i denne tweeten han senere kom ut med, hvor han skriver at han har laserøyne på bitcoin, som også er noe kryptosamfunnet snakker om, at dem skal ikke ta øynene fra grafen før den har nådd 100 000. Det er bare skikkelig morsomt at Røkke også har blitt med på denne galskapen. De har også gått inn i et samarbeid med Blockstream om å starte å mine bitcoin. Som dere ser her fra kryptografen.no, så skal selskapet ikke bare holde bitcoin, men de skal starte en mining-virksomhet som bruker vind, sol og vannkraft til å mine bitcoin. Alt dette her, og hva CT skal gjøre, forklarer Røkke i dette brevet han ga ut til sine aksjonærer. Så han har altså satt seg inn i krypto, og han har forklart dette og videreformidlet det til alle aksjonærene sine. Dette er stort, og det kan sende mange store investorer inn i kryptomarkedet sammen med Røkke. Ser vi på bitcoin, så har vi nå brutt ut av dette hodeskuldermønstret som jeg nevnte i forrige video. Man kan også tegne denne hodeskuldernakkelinjen som en rettvinklet trekant, sånn som dette her. Vi kan da regne ut pristargeten ved å se på det standard tekniske mønstret. Vi har da et teknisk target her oppe på 60.500. Ikke bli fortvilet om vi faller ned herfra, fordi det finnes fortsatt motstandslinjer å passe på veien opp hit. Det er fullt mulig at vi nå igjen skal falle ned til denne linjen, fordi det gjenstår fortsatt at vi har gjort tidligere motstand om til støtte. Dette gjenstår. Og for å få en perfekt breakout, så vil vi se en retest av tidligere motstand for da å gjøre denne til støtte og bryte opp over det forrige avvisningspunktet som ligger her. Når vi har gjort det, da blir sannsynligheten sinnssykt stor for at vi faktisk treffer 60 000 price targeten her oppe. Som jeg også har nevnt i tidligere videoer og på Twitter, så har vi også motstandsnivåer her på 55 000 og forrige all time high her sånn. Og de gjenstår også å bryte over, og vi kommer nok til å møte litt annet motstand der. Men tar vi en linje fra denne støtten her nede, hvor vi falt i vinterferien, og over hit, hvor vi også har noen få touchpoints, så ser vi at denne linjen matcher perfekt med der vi nå har møtt motstand. Sannsynligheten er noe stor for at vi møter 60 000, men dere må forvente noen få pullbacks. Og dette her er altså nøkkelområder å følge med på, og som vi faktisk kan bli kraftig brutt ned fra. Men jeg tror selv at vi har sjansen for at vi går til 60 000, for så å klatre videre opp herfra. Den er stor, og det skal jeg vise dere gjennom denne indikatoren som jeg skal vise dere nå. Går vi på dagliggrafen, så ser vi her en indikator som heter MACD, altså forkortelsen for McDonald's. Denne viser nå at vi kommer til å se et stort brudd. Som dere ser, så har vi en blå linje og en grønn linje. Vi ser her at hver gang den blå linjen har brutt over den grønne, så har det resultert i en stor oppgang her sånn. Her ser vi det samme i januar. Vi bryter over her og ser herfra en stor oppgang. Ser dere dette her? Hver gang den blå linjen bryter over den grønne, sånn som dette her, ser vi en stor oppgang. Dette holder nå på å skje akkurat her nå i dag. Hvis prisen ikke får en stor avvisning her nå, og fortsetter oppover, så vil dette gjøre at den blå linjen går over til den grønne, og da kan vi igjen forvente noe sånt som dette her.
en prisstigning som dette her. Og bare basert på litt leking med grafen nå, så kunne dette potensielt ført oss opp til 72 000. Dette er ikke et fast price target, men det er noe slikt vi kan forvente. Gjør vi det samme med denne gangen, og tar det fra utbruddet her, så ser vi at dette kan være til 75 000. Så basert på denne enkle lekingen her med grafen, så kan vi se at vi potensielt kan gå opp til 72 000 til 75 000 før vi får en videre nedgang. Jeg skal analysere dette nærmere og fortelle dere det neste punktet jeg tror at vi kan møte en korreksjon på. Men det kommer i neste video. Jeg vet ikke når neste video kommer ut, fordi jeg nå jobber med denne her Bybit Trading Guiden her. Som dere ser så har jeg en del klipping og redigering igjen, og det kommer til å bli dritbra. Til slutt nå så lovet jeg dere å snakke om bitcoin-dominansen og Ethereum. Her ser vi bitcoin-dominansen på daglig skala. Og vi ser nå denne gule linjen som prisen har holdt seg over helt siden her nede i 2017. Vi har nå brutt under denne, som kan indikere at prisen nå vil falle ned til denne støttelinjen rundt her nede på 50% av kryptomarkedets markedsverdi. Denne grafen forteller oss altså hvor mye av hele kryptomarkedets markedsverdi som bare er bitcoin. Akkurat nå er 60% av hele kryptomarkedet i bitcoin. Faller denne nedover, vil vi se en stor oppgang i altcoins. Går den oppover, så vil det indikere en stor nedgang i altcoins i forhold til bitcoin da altså. Zoomer vi inn på grafen her sånn, så ser vi at bitcoin-dominansen de siste dagene nå har lagd en slik trekant sånn som dette her. Hvor vi går nå vil være avhengig av denne trekanten, om vi bryter opp her, eller om vi fortsetter på nedbrytningen fra denne gule linjen nedover her, ned til 50%. Nå ser vi på Ethereum. Som jeg sa i min forrige video, så indikerte jeg at dette her kunne ha vært et bunnpunkt, som det viser seg at det nå har vært. Ser vi på Ethereum i dollarpris, så ser vi at vi fint holder denne linjen som støtte, som også holdt oss med støtte her borte. Det ser nå ut som vi spretter opp fra denne, og som dere ser, på daglig skala, så har vi bare så vidt gått under, som vi fortsatt kan gjøre, men dette ser virkelig ut som et bunnpunkt for Ethereum. Så dette kunne du tatt som et tegn at det kanskje var lurt å kjøpe Ethereum, som det nå viser seg hadde vært der og da når jeg sa det. Går vi på 4-timersgrafen her sånn, så vet vi jo at Ethereum i dollarverdi følger Bitcoin sine bevegelser. Så det er ikke overraskende at vi her også har et hodeskuldermønster her sånn, som nå har brutt. Og pristargeten på denne var her oppe på $1,900, som vi enda ikke har nådd, så det er fortsatt litt rom for å vokse her. Etter dette så må vi se til nye mønstre og nye ting som kan fortelle oss om hvor prisen går. Men det er dollarverdi, og den vil følge bitcoin, og når jeg sier at bitcoin vil stige, så betyr det at Ethereum i dollarverdi mest sannsynlig også vil stige. Nå ser vi på Ethereum i bitcoin-verdi, altså hvor mye Ethereum øker mer enn bitcoin, eller hvor mye Ethereum synker i forhold til bitcoin. Og for meg i hvert fall, så er det denne grafen her som faktisk spiller en rolle, fordi hvorfor vil jeg ha Ethereum hvis bitcoin øker mer? Ikke sant? Jeg vil jo tjene mer bitcoin. Og det vi ser nå er at Ethereum nå har økt mer enn bitcoin de siste 4 timene her sånn. Akkurat som jeg sa med Ethereum i dollarverdi, så sa jeg at vi muligens har nådd et bunnpunkt her sånn, og det viste seg at vi gjorde. Og vi holder nå støtten fra denne linjen her oppe, og hvis vi drar ut denne her, det 21. eksponentielle bevegelsesgjennomsnittet på 4-timersgrafen, så ser vi at vi nå begynner å finne denne som støtte, som indikerer en bulltrend, og at Ethereum nå mest sannsynlig skal oppover, videre oppover i forhold til bitcoin, som gjenspeiles i bitcoin-dominansen, og at den skal ned. Fordi Ethereum er den største altcoinen, så den har mest påvirkningskraft på bitcoin-dominansen. Og hvis Ethereum nå øker mer enn bitcoin, så vil bitcoin-dominansen synke, og vi vil bryte nedover her, og potensielt starte en altcoin-season ned til dominansen, ned til 50% her nede.